Det er bare så sykt å tenke på hvor mange timer jeg har brukt i løpet av livet mitt på å trene, på å danse. All blod, svette og tårer jeg har gitt for dansen helt siden jeg var bare 3 år gammel. Og det at det nå kommer til en slutt. Dette kommer til å være min siste dans noen gang. Du kommer til å angre på det her. Jeg vet det.